en veldig høy mann. Hakka hans var for kort. Døråpningen hans var for lav. Senga hans var for kort. Sykkelen hans var for kort. Denne mannen var for høy. Han lagde et veldig langt hakkeskaft. Han lagde en veldig høy dørramme. Han lagde en veldig lang seng. Han kjøpte en veldig høy sykkel. Han satt på en veldig høy stol. Han spiste med en veldig lang gaffel. Han forlot huset sitt og bodde i en stor skog. Han levde i mange år.